Ja, Mari. Det et par dager ut i prøveuka her nede på Mallorca toppfotball. Startet med fotballøkt i går og fortsatt med litt forskjellige økter i dag. Hvordan har de første dagene vært? Det har vært litt tungt. Jeg er uvant med både varme og det ganske mye trøkk da. Det går fort. Ja, hvordan føler du på det? Det jo litt sånn spanske, norske, svensken på laget her, litt sånn forskjellig. Hvordan føler du på den kombinasjonen med forskjellige kulturer og forskjellige språk på en og samme fotballbane? Ja, for min del så er det jo litt krevende. Jeg kan jo ikke et ord spansk, men man lærer jo litt fort da, og man skjønner jo egentlig det meste. Men de forstår jo ikke meg ennå, så. Men det jo mange tolker her, så det går fint. Så har vi hatt litt restitusjon og teknikk på stranda, blant annet også. Hvordan det på en måte å ha de omgivelsene med å kunne trene på stranda? Nei, det veldig bra. Det jo bra for beina også å ha restitusjon der da. Det jo mye bedre underlag og ja. I dag har du fått merke sånn skikkelig på det å være en toppfotballspiller med å kun ha fotball å tenke på en hel dag. Hvordan har det på en måte vært istedenfor det å måtte tenke på skole, venner, litt buss her og der og litt sånn forskjellig? Nei, det jo det jeg elsker. Det jo fotball. Det jo kjempeartig med en sånn hverdag å bare spille fotball og trene hele dagen. Fotballøktene da. I går så var det litt småbanespill. I dag bretter vi ut på 11 mot 11. Hvordan føler du kombinasjonen har vært så langt? Nei, jeg synes det bra med variasjon, og det bra vi får trent med en liten bane med dårlig tid og litt større, sånn mer som en kamp da. Til slutt så det jo nå et par dager til du får se en fotballkamp her, segundadivisjon her, når vi møter St. Gabriel, og så det jo en mandags der før hjemreise igjen. Hva forventer du da siste halve uka pluss? Nei, jeg gleder meg veldig til å se kampen da. Og se hvordan motstanden er i divisjonen her, og hvordan de klarer seg. Så jeg tror jeg vi kommer til å ha det artig de siste dagene. Litt sosialt på fredagskvelden. Det kanskje litt sosialt alle dagene, men. Ja, nei, det blir artig det. Jeg har blitt litt kjent med jentene allerede, så.